Et magisk øyeblikk med Løvenes garde fra Disney Junior. Langt inn i ødemarken blir Løvenes garde ledet inn i en felle av hyenene. Og det ser ikke bra ut. Fort! Vi må ta den lange veien rundt. Det får vi nå se på. Yep. Det gikk bra. Vi gjør det en gang til. Særlig. Takk, Besti. Poa. Hei, kabisa. Hva er sjansen for at to steinskred sperrer to veier på én dag? Med oss i midten? Lik null. Dette er Janjas verk. Det har du rett i, Kian. Dere er fanget. Jeg vinner. Det står vi zebra på menyen i dag. Og dere kan ikke gjøre noe for å stoppe meg. Du våger ikke, Janja! Stakkars lille løvegarde. Løverikets beskyttere. Fanget bak en stor steinvegg. Dere gikk rett i fella mi. Eller? Fella mi gikk rett i dere. Kom, gutter. Så mye zebra dere orker. Og mer. Dette blir saker. Hva venter du på, Kion? Bruk brølet. Knus steinveggen. Jeg kan ikke, Banga. Zebraen er rett på den andre siden. Steinen kan fyke ut og skade dem. Ja. Dere. Hei, Ono. Jeg vet ikke hva jeg kan hjelpe. Men her er jeg. Fløy du hele veien hit? Da må du føle deg bedre. Tja, jeg ser ganske dårlig ennå. Det gjør ikke noe. Du fløy hit. Og det gir meg en idé. Ono, jeg skal bruke brølet mitt til å sprenge bort steinene. Fly bort til zebraene og få dem til å flytte seg bort fra kløfta. Grei skuring. Det skal bli, Kio. Unna! Få panikk og løp! Jeg visste at jeg kunne få fart på dere. Ser du noe, lille B? Ja, er det sant? Fikk Ono fjernet zebraene? Vet ikke. Alt jeg ser er steiner. Ta det med ro. Jeg er sikker på at Ono klarer det. Kian! Zebraene! De har flyttet seg. Du kan trygt bruke brølet. Takk, Ono. Alle sammen, still dere bak meg. Planer, Kian! Ny plan, karer. Løp! Bare vent til neste gang! Hyenene trodde de hadde vunnet, men når Kian brøler, er det ikke noe som kan stoppe Løvenes garde. Følg med videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Løvenes garde på Disney Junior.